Nu forbinder jeg 8 vi 2 vi hesum. Forstår du? Jeg forbinder hetta vi hetta vi bruk av hesum. Men jeg forbinder hetta vi hetta i kvannfallet. Hetta vil forbundet vi hetta, ikke vi hesum, men vi hetta. Nummer 8 vil forbundet vi nummer 2. Hetta vil forbundet vi hetta, vi hesum i kvannfallet. Skil du? Krimea vil forbundet vi fastlandet, vi eine brygg. Det i kvannfall. Men Krimea vil forbundet vi fastlandet, ikke vi fastlandet noen. Hvis Krimea var forbundet vi fastlandet noen, så det sammen. Så det sammen vi fastlandet noen. Krimea vil forbundet vi fastlandet noen vi Krimea brunne. Hver fyrir så Krimea brygven? Hun må så fære fra Tøymeboaven til et annet punkt. Og det ikke det som galtande. Krimea, halvågen eller ågen, vi forbunden eller tenkt at fastlandet, men forbunden vi fastlandet. Vi forbunden vi fastlandet, vi kvarjon eine brygg. Men heter Krimea halvågen vi forbunden vi fastlandet, til det ta retningen hun vil forbunden til vi. Hun vil ikke forbunden vi hesum, hun vil forbunden vi hetta. Vi kvarjon eine brygg. Gjør så vel.